Hva hører du nå? Buldring. Hører utrolig buldring nedi her. Du hører vannet flommer ut fra røret. Da har du en lekkasje. Da har jeg en lekkasje. Erik, om en så. Hvis du ser her nå, så står jo den inn på røret, eller magnetvann som kaster seg på røret. Og her ser du ut med mye vann. Ja. Da skal vi på neste kode.